President, jeg har lyst til å takke saksordfører for en god redegjørelse. Og så har jeg også lyst til å takke forrige taler, representanten Botten, for et godt innlegg. Og jeg er enig i mange av de vurderingene som gjøres. Dette handler også om forutsigbarhet for personer som har gjort store investeringer. I forrige periode så var det ikke flertall for å flytte beslutninger i slike saker til Stortinget. Og i Jeløya-plattformen så fastslås det at det ikke vil gis nye tillatelser til sjødeponi i denne stortingsperioden. Og det skal utredes konsekvensene av et forbud mot nye sjødeponi. Det er viktig, det er offensivt, da ivaretar vi både forutsigbarhet og miljøet.